Ja, da leter vi fra Røsvoll. Det er altså da den første av landets mange kortbaneflyplasser som ble åpnet i 1968. Disse flyplassene er også kalt for kyllingmarkene. For den som fikk det til var samferdselsminister Håkon Kyllingmark, som satt i regjeringen Borten fra 65 til 1971. Og utbyggingen av alle disse kortbaneflyplassene har da revolusjonert norsk luftfart, det det liten tvil om. Så en stor takk til Håkon Kyllingmark for den jobben han gjorde, som gjør at vi kan reise rundt og lande nær sagt hvor som helst i landet vårt. Vi skal svinge over dalen her på Røsvoll og bevege oss mot Ørtfjelltinden, der vi skal ha et lite rendezvous med noen skikjørere. Vi skal jo inn til begynnelsen av Dunderlandsdalen, der vi skal møte skiløperne som på Ørtfjellet. Det vel omtrent der, da. Vi har kurs rett mot Ørtfjellet, og sikta ser bra ut den opp der. Ja. Her inne begynner da Dunderlandsdalen og innover her i nasjonalparken og opp mot Svartisen. Det er jo et ubeskrivelig flott naturområde. Ja, jeg fikk høre også at de var litt på østsida. Så vi skal se når vi nå nærmer oss byrgingen av Dunderlandsdalen. Ja, det ser egentlig best ut rett nå. Det er der du har tenkt å gå etterpå. Ja, lykke til. Jeg ser med her inne ved Ørtfjell da. Det der, da kan vi handle billig også. Ingen som er. Det blir tax-free hvis vi drar innom Sverige. Det er Europa da, vet du. Ja. Ørtfjell er jo her. Det er jo akkurat ved veg. Det gruver overalt her inne mot Dunderlandsdalen. Jeg får ta en titt i veiboka da. Storforshei heter det her. Ørtfjellet, det er 1309 meter over havet da. Og så går det jo inn mot Saltfjellet og Svartisen nasjonalpark. Og øst av fjellet her så ser jeg en gruveområde, og da skal vi finne skiløperne oppe
på mot toppen av Ørtfjellet. Og nå har jo skydekket klarnet ganske mye mer opp, for vi fikk jo beskjed om at de hadde litt problem med tåka, men det, sånn ser det ikke ut, altså. Og der ser jeg jo gruvene der borte. Og her heter det altså Storforshei. Og Ranelva renner her, og vi har innover her er det altså Saltfjellet og Svartisen Nasjonalpark. Og det er jo bare, vi ser vel nesten inn i Sverige rett øst, tenker jeg. Men det er jo ikke noe særlig å se på. Sverige, liksom. Jeg skulle tatt seg ut hvis noen lagde TV-program om å fly over Sverige sekund for sekund. Nå ser det jo lyser ut mot vest. Ja, vi får se. Svartisen ligger her for rett rundt hjørnet. Her nærmer vi oss Ørtfjellet etter en veldig god lunsj i loungen på Røsvoll. Flere flyplasser skulle jo hatt sånne kokker som Svein Jæger Hansen som stod og lagde mat til passasjerene. Synes jeg ser noen prikker mellom de to toppene der, eller er det jeg som, eller er det en stein? Jeg har ikke sånn zoom som Cineflexen har, men bare vanlig langsynt. Er det folk som står der? Ned den renna hadde jo vært tøft da, hvis det er den... Dette er litt nedanfor Ørtfjellet, dette da. Nei, det var... Nei, det er stein. Men det er her en plass, de er disse skiløperne som har samlet seg. Fra DNT Fjellsport Rana og Topptur Helgeland. DNT. Fjellsport Rana og Topptur Helgeland har en gjeng tatt seg opp her. Og de skal vi prøve å finne. Det er kjempevær her nå. De har ikke radio. Jeg håper ikke de har kledd seg i svart. Eller kvitt. Her ser jeg de. De står på fjellryggen, og de har nok tenkt å kjøre nedover her. Så her er det vel ta en runde rundt de, og så legge seg her nede og få... Eller vil du følge etter de ned?
Det. Her en god gjeng samlet fra DNT, Fjellsport Rana, topptur Helgeland. Tatt turen opp til Ørtfjell Tind for å stå på ski denne vakre dagen. Det veldig tøft. Dette da en av de mest spektakulære plassene du kan stå på ski her i innlandet i Mo i Rana. Og de har i hvert fall nok fjell å velge mellom, så hvis de har valgt seg dette, så det ikke uten grunn, og det en av de høyeste toppene i Rana kommune, som vi da har lært den aller største i Nordland. Det blinking med lys som er kue til at de starter. Det en svær gjeng samlet. Jeg håper du legger ut bilder på hashtag fly med oss og forteller hvem de er. Og de tar sikkert sine egne bilder, og noen har sikkert GoPro også. Og så prøver vi kanskje også å få fly etter de og få noen under oss. Hadde vært tøft. Sånn at vi får, mens de kjører nedover, så vi kan få litt på 360. Da det bare å begynne å filme. Her kommer disse tøffingene fra DNT, fra Topptur Helgeland, Fjellsport Rana. En svær 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ser ut som det 17 stykker som de på vei da ned fra Ørtfjelltinden. Og det jo både på slalomski, eller toppturski, randonnéski, tenker jeg, og snowboard, og en hund. Her er de, samler de seg til etappe 2. De tar seg en liten pause, så kjører de igjen.
Vi skal nok få sett på Svartisen. Men en utrolig bra gjeng I Ørtfjellet som tok turen og har gått opp her hele veien. Det Telemark ski, det har vært slalomski eller randonee-ski, og det var snowboard. Så det en livet gjeng. Vi håper de legger ut det de har gjort. Med bilder og navn og nummer på flymåsiene på Facebook, eller legg ut bilder med hashtag fly med oss. Og alt med filmer, det kan du altså se på nettet I sin fulle lengde. I sin fulle lengde, sekund for sekund. Og det koster ingenting. Det ligger på TV2.no, alle kan gå inn der. Og alle kan gå inn over hele verden. Hunden får kjørt seg.